بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Kjære brødre og søstre, velkommen tilbake til en ny episode av denne Ramadan-serien fra Finn Allah. Husk å følge oss både på Facebook og YouTube. Insha'Allah ta'ala, i denne episoden vi skal snakke om viktigheten av å kalle andre til Allah. Viktigheten altså av å gjøre da'wa. Subhanallah, i Ramadan, som vi har tidligere sagt, Allah subhanahu wa ta'ala åpner døren til paradiset. Allah subhanahu wa ta'ala stenger dørene til helvete. Og de store shayatin og iblis, alle de er fengslet og stengt inne. Så derfor ser vi at subhanallah, muslimene, de kommer lettere nærmere Allah subhanahu wa ta'ala, mens moskeene er fylt på randen. Så i denne Ramadan, i disse tidene, velsignede tidene, det er viktig at vi utnytter denne muligheten til å kalle andre til Allah subhanahu wa ta'ala. Fordi dette er noe som kan også endre våre liv. Det er noe som kan endre våre liv, fordi jo mer da'wa til Allah subhanahu wa ta'ala du gjør, jo mer Allah subhanahu wa ta'ala vil elske deg. Fordi Allah subhanahu wa ta'ala sier i Koranen at det er ingen som er bedre enn den som kaller til Allah. Allahu Akbar. Det er ingen jobb som er mye bedre enn å kalle til Allah subhanahu wa ta'ala. Glem alle de doktorgradene, glem alle de heder navnene som folk har til seg i dag. Ingen kan måle seg til en som kaller til Allah subhanahu wa ta'ala. Hvorfor det? Fordi når du kaller til Allah subhanahu wa ta'ala, vet du hva du gjør? Du redder et menneske fra en fortapelse som skal være i evighet. Du redder en person fra jahannam med Allah subhanahu wa ta'ala sin hjelp. Tenk i dag for eksempel, hvis du finner opp en oppfinnelse som nytter menneskeheten, så vil du kanskje belønnes med Nobelprisen og så videre. Men hva kan belønningen være for den personen som redder et annet menneske fra evig fortapelse i jahannam, evig fortapelse i helvete? Hvilken belønning kan gis til en person som redder et annet menneske fra jahannam? Det er ingen belønning som kan gis til den personen enn paradiset, og det er kun Allah subhanahu wa ta'ala som gir denne belønning. Derfor i Koranen Allah subhanahu wa ta'ala sier i sura Fussilat, sura nummer 41, vers 33, Allah subhanahu wa ta'ala sier: وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَى إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Allah subhanahu wa ta'ala spør, hvem snakker bedre, hvem taler bedre enn den som kaller til Allah subhanahu wa ta'ala og gjør gode gjerninger og sier jeg er en av muslimene. Yani det er ingen som er bedre enn denne personen. Derfor, kjære brødre og søstre, vi har våre familier, vi har våre bekjente, vi har våre venner som er kanskje langt unna Allah subhanahu wa ta'ala. De er langt unna islam på grunn av lav iman, på grunn av mangel av kunnskap og kanskje på grunn av at ingen har snakket med dem. Nå er muligheten i denne Ramadan at vi tar kontakt med disse personene. Vi sier til dem at Allah subhanahu wa ta'ala vil ha dere i hans paradis. Allah subhanahu wa ta'ala har sendt invitasjon til dere alle sammen til å entre paradiset. Og det står i Koranen, subhanallah. Allah sier i surat Yunus, vers 25, Allah subhanahu wa ta'ala sier Wallahu yad'u ila dari salam. Allah subhanahu wa ta'ala kaller til daru salam, fredens bolig. Må Allah subhanahu wa ta'ala gjøre oss blant de som skal entre fredens bolig. Al-Jannah. Så kjære brødre og søstre, sist men ikke minst, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam var det perfekte eksempelet på dette her, at han kalte alle mennesker til Allah subhanahu wa ta'ala. Han brukte enhver anledning han fikk til å kalle mennesker til Allah subhanahu wa ta'ala. Og han selv sa at faktisk i Sunan Abu Dawud, hadith nummer 3661, profeten sallallahu alaihi wasallam sier: Wallahi la an yuhda bihudaka rajul wahidun khayrun min humr an'am. Profeten sallallahu alaihi wasallam sier, jeg sverger ved Allah, profeten, fred være med han, sverger ved Allah, at hvis en person,
en mann bare, et enkelt menneske, blir veiledet på grunn av din veiledning. Yani du gir dette mennesket et lys. For subhanallah, islam er et lys. Al-islam nur, Quran er nur. Den religion Allah har gitt oss, det er nur. Og iman som Allah subhanahu wa ta'ala har gitt oss, det er nur. Men dette lyset må ikke være bare i oss. Vi må dele dette lyset med andre. Så profeten sallallahu alaihi wasallam sier, hvis du deler dette lyset, denne veiledningen til en person, og han personen får veiledningen og blir veiledet, wallahi, dette er mye bedre enn å få til deg røde kameler. Røde kameler var det beste de hadde den dagen. Og bi'idhnillahi jalla wa'ala, vi spør Allah subhanahu wa ta'ala til å gi oss mulighet til å kalle mennesker til Allah azza wa jal i denne ramadan. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.